av de eldre eller de syke som er her, så lærer du jo noe hele tiden. Så det er jo et givende arbeid, det er et givende yrke. Brukte du jern på hesteskoen den gangen? Det var stål, ja. Var det stål, ja? Stål, ja. Det er en somatisk avdeling. Det er for de eldre og syke som er de dårligste. Så de er jo veldig ofte helt i slutten av livet sitt, de aller fleste som er her da. Han opplever mye når han jobber i skauen. Veldig, veldig, mange av dem er jo veldig gamle. Og noen er ikke riktig så gamle, men har alvorlige sykdommer som de trenger heldøgns pleie til. Omsorg, rett og slett. Det er det det går ut på. Omsorg for mennesker som ikke har sine funksjoner lenger. Skal du være med inn og få litt suppe? Flere. Det gjør ingenting. Jeg beskriver Nina som en trygg og rolig person. Jobber veldig rolig, men er rask. Og hun er veldig dyktig i faget sitt. Vi skal gå bortover her, ja. Vi gjør det. Du føler at du er til nytte, at du får lov å bidra med noe. At du bidrar med noe som er viktig. Du bruker deg jo selv da, mye. At jeg får videreutvikle meg, har gode kollegaer. Jeg tror alle føler seg veldig trygge når de er sammen med Nina, for hun er så rolig. Og det smitter så over på oss andre. Altså arbeidsmiljøet her synes jeg er veldig bra. Og arbeidsmiljøet, det gjelder jo faktisk oss alle. At vi skal på en måte jobbe for at vi skal ha det bra på jobben, det er veldig viktig. Vi får lov å være med og delta i grupper som gjør for å liksom bedre arbeidsmiljøet. Når vi har det bra, så har brukerne det bra også, for da får de det beste av oss, for å si det sånn. Du har flatbrød? Du har prøvd det, ja. Det er hardt arbeid. Jeg synes jeg har fått lov å få lov å utvikle meg hele tiden og lære noe nytt hele tiden. Jeg synes det er et yrke som ikke du på en måte, du stanger ikke i det. Det er stadig utvikling.